du si kort ditt viktigste budskap til forsamlingen her I dag? Ja, det at finansnæringen navet for all næringsutvikling I Norge, og da det viktig at vi har gode, forutsigbare rammebetingelser som står seg internasjonalt I konkurransehøyemed, og at vi hele tiden villige til å se på nye forslag som måtte komme på bordet. Rapporten som BH Finansforbundet har lagt frem, den beskriver at Oslo har potensialet til å bli eller til å konkurrere med både Stockholm, London, New York, Boston til å bli et av verdens ledende senter for finans. Mm. Har Oslo ressursene og muligheten til å bli en by I verdensklasse innen finans? Det det jo I realiteten bare fremtiden som vil vise. Hvis vi har tiltrekker oss nødvendig kompetanse og kapital, så det selvsagt fullt mulig. Men det opp til næringen å legge forhånd til rette for det. Hvilke konkrete tiltak gjør regjeringen for å bygge opp aktiviteten I finansnæringen, og hvordan kan dere som politikere legge til rette for å støtte en slik fremvekst? Regjeringen har jo flere ansvarsoppgaver inn mot finansnæringen. Den aller viktigste å være en god regulator og sørge for at vi har gode, robuste regler som gjør at finansnæringen står seg også I mer krevende tider. Det har historien vist viktig. Så har vi selvfølgelig også det næringspolitiske ansvaret for å gi næringen gode rammebetingelser slik at de kan fortsette å vokse. Da det viktig at vi lydhøre på de innspillene som kommer. Det mener jeg regjeringen Vi har hatt og får stadig innspill og synspunkter på det som vi løpende vurderer.